Kan du fortelle litt om løpet? Ja, det var egentlig et hardt løp. Det gikk hardt fra start, så da sprakk feltet bra opp egentlig. Da var det ja, tre stykker som kom av gårde. Så vi lå og jaget 20 sekunder bak helt ned til djuppose. Og så gjennom djuppose så klarte vi å plukke litt og tok dem at dette i stipartiet. Og da var vi en gruppe på rundt 6 stykker som kjørte bra lenge. Så velta 4 stykker eller noe av den gruppa, så vi var her per 2. Så da var det bare å kjøre da.